Boş! Komanda! Helikopter! Komanda boş! Hayır! Gel!
Milan, Milan! Kom igen då! Bye, Dave.
Fett det samme. Neste går. Neste går. Kom igjen. Løp! Heng på! Plukk i feltet! Ja! Come on, let's go!
Benjamin! Jobb på den, Benjamin! Benjamin, stå i! Gå i, gå i, gå i! Nei, stå! Og så hjelp av! Kom etter! Hei! Kom etter! What an exciting game, huh? Thank you.